Christian, hva synes du om det dere leverer her? Nei, det solide faktisk, men bare så litt til å gjøre det. Jeg tror jeg bare lett den rulle, så får jeg heller gjøre litt mer I post. Ja, men kan jeg bare få noen til å ta den her da? Ja, bare ta oss og ja, enten legge den I troppa der eller så... Kanskje jeg kan få Fredrik til å ta den her? Ja, hvis den gidder. Kamera. Oi, ja. Foreløpig.